1933. Det var året da Stortinget opprettet Norsk Rikskringkasting. Og siden den gang har millioner av timer flydd gjennom eteren, gjennom TV-skjermene og på nett. Men er jo ikke jeg så gammel at jeg husker tilbake til de gode, gamle, harde 30-åra? Det jeg husker, og som er gamle dager for meg, det er de glade 90-åra. Det er lenge siden, det. Det var tider da Tande P var kongen av lørdagen, og hele familien samlet seg foran hans trønderske vom. Og jubelen sto i taket da denne karen kom fresende inn. Ja, den satt i sikringsboksen deres! Var det her var bestilt vekking, eller? Hei sann! Hei, Ella. Takk for sist. Du smiler jo enda, jo. Er det mannen din eller noe som festa seg under skoen da du gikk inn? Takk for sist. Og deg òg. Det er jo hele gjengen, jo. Samla? Nei, her var det liv, dere. Trøttere forsamling har jeg ikke sett siden Halvard Bakke fylte 65. Han er det fres i dere utstrålingens og karismaens far. Han er så lite utstråling at den eneste kan gå inn og sikkerhetsapparat i TV-resepsjonen uten at sensorene merker det. Men grunnen til at jeg kom til Erik Solbakken, hvor er du? Kan du komme ned en liten tur? Komme ned? Komme til Fridtjof? Jeg har med en liten gave til deg. Du bestilte snabelstoff, gjorde du ikke det? Du skjønner det, som relativt ny i Underholdningsavdelingen, så vil du skjønne at dette er snart din beste venn. Kos deg med den der, så kan du lage sjæl. Det er altså tre. Bare sett det opp igjen, du. Den kan dere lage sjæl, dere. Altså, det, ja, det er ekte. Det er ekte kildevann, eller killivann, da, som vi sier. For det er Sten Kyrre Killi som står bak oppskriften, dere. Det er enkelt, altså det er tre hele egg, resten med diesel, to Vitaplex, og så er et farvebilde av Gro Holm bare løse oppi. Det er nydelig. Men jeg må stikke, dere. Jeg skal en liten tur opp i 4. etasje og gå gjennom nye stillinger med Solveig Jølstad. Ha det, dere! Men lenge, lenge før Fridtjof inntok TV-skjermen, så var det jo radioen som var underholdningsmediumet, og hele landet hørte på. Dickie Dick Dickens. Hva gjør vi nå, Dickie? Jeg aner ikke, FE, men jeg veit at jeg skal få ekspedert en Jim Cooper, og det med det samme. Ja, gatene lå tomme, og innimellom all skytingen og dramatikken i radiohørespillene forsøkte en fortvilet og noe nervøs landsfader å komme med nyttårstaler. Kjære landsmenn. Jeg vil gjerne få lov til å komme med en uforbeholden tilståelse. Og det er at jeg personlig unndro beskatning for den kvikklunsjen jeg og Verna fikk på deling av kamerat Håkon Lie i 1945. Men det er jo ikke dette jeg husker. For meg er det her steinalderen. Jeg husker 90-åra. Sesam Stasjon, Huset med det rare og Da Capo. Det er det jeg husker. Eller det vil si, jeg husker jo én ting fra 78-åra også. Mannen som har brent seg inn i den norske folkesjela, Marve Fleksnes. Her er vi. Kom og kutt den der. Der er jeg. Hyggelig. God dag. Der er du. Her er jeg. Trivelig. God dag i stue og stall. Her er vi. Ja, ja, ja. Det er TV. Det er TV her. TV, kameraer. Jeg filmer bare meg, ikke deg. 4-3. Ut deg. Ja, ja, ja. Ja da, du, nå står du litt ut mer der. Å. Ja, ja, ja. Da, der er hun, jo. Ja, ja. Takk for i går. Jeg sier ingenting. Hun der er der, og jeg. Det er bare sånn. Ja, ja, ja. God dag. God kveld, lille uken, sier vi. Ja da, det er det. Åhå. Jeg ser mye TV, jeg. Jeg ser TV. Ingen andre som ser TV, så ser jeg TV. Jeg ser TV. Det har jeg gjort mye lenge. Jeg har sett alle programmene siden 1960. På alle kanalene. Det er godt gjort, det. Men det er bare å si. Åh, hva er det som lukter nå? Jeg kjenner det kommer. Det sprer dufter. Hå, hva er det? Det er lammelår. Det er der ute. Det er ikke deg, men det er mer maten. Og det er Ja, ja, ja. Det, har du prøvd å foregå med sånn nydelig mosepotetene? De sånn fett så syder. Det skal jeg ut og ha nå, gitt. Det blir nydelig. Det gleder jeg meg til. I min generasjon
inspirasjon husker vi ikke personen, men parodien. Da vi satt som klistret foran TV-skjermen og så på Trond Kirkevåg parodiere Vidar Theisen. Kysten ligger ned Stavern ut, sier han nord for Dalstråka innenfor. For det dels pent vær i hele neste uke. Mer kan jeg ikke si, for hvis vi melder for mer enn en uke av gangen, er det bare juks. Vi lo så vi grein, og vi visste jo ikke hvem mannen var engang. Kirkevåg satte sammen sine parodiobjekter på en sånn måte at vi trodde det var konstruerte figurer alt sammen. Og etter han lo vi i 10 år av denne karen her. Dette er driftsleder Roy Narvestad. Nå må jeg si at dette er... Kan du la være med den spillingen? Har du, akkurat som ikke du har spilt nok i kveld. Har du sittet hele kvelden og klimpret på det der på to båren? Sittet der som en utspjåka adventstake midt i mai. Det er det dummeste antrekket jeg har sett, altså. Skal du skamme dem? Skal du absolutt spille, så får du spille deg ferdig, da. Det får holde, altså. Det er dårlig, altså. Båren, båren, og sittet på det der. Sittet på Rikskringkastingen, ja. Det smerter meg, altså. Langt inn i mitt bløte hjerte. Og du, stå der, du og ta. Nå har du vært på scenen i hele kveld, du også. For å jamme, ta litt rann og gå litt til siden. Herlighet er det dummeste jeg har sett. Si meg en ting, er du ledig i kveld? Jeg har reservert bomberommet til 8:30. Mannen ble en institusjon. Og sjelden har vel en type menneske blitt tatt så på kornet og filleristet med glimt i øyet som vaktmestertypene i Narvestad-kategorien. Og når vi snakker om vaktmestertyper, så er det en NRK-figur vi aldri... Hvem sa at jeg brøter en midt i nyttårstalen? Jeg skal bare et lite ord med han kjommisen på førstebladen der. Så nå har han sittet og ledd i hele kveld, ledd og ledd og ledd, halvannen times tid. Så nå har det store skjedd, nå har han altså pisset ut setet sitt. Så dette her så har vi fått tak i noe sånt der, hvis du kunne bare lette litt på stumpen, Andresen. Så skal vi bare få lagt under, så vi får redda i hvert fall fôret inni. Ikke sant? Så ligger jo kostymen, det var dem som ringte, for kostymelaget ligger under. Så har jo dette trengt, så nå har det gått sånn der jordslag i det der gamle kjolene til der oppe i antasjen. Så dette her må vi bare få ordnet, hvis du kunne få lagt. Og så hvis, kunne du runde et kvarter før i kveld jeg skal opp på hytta en tur, ikke sant? Gjør det, ordner det du. Vi kunne jo mimret tilbake til 90-årene, og... Det kunne du sikkert gjort, nå har du stått på scenen hele kveld, så nå kan vi få deg ut. Og du har gått av med AFP-mor, så nå får vi få deg av.